Velkommen til Esel.bro nå. Nå sitter vi i campervogna, og vi har tenkt å filme inn den videobloggen som vi egentlig skulle hatt i går, men vi rakk ikke. Og det den videoen med alle hilsenene, og ja, da kan vi egentlig bare begynne. Ja. Hanne-Marge heter jeg. Bloggen din utrolig fin, og det virker som en utrolig positiv jente. Jeg er jo, da spør du til nå. Bloggen din utrolig interessant å lese, oppdaterer ganske ofte. Og det virker som en utrolig morsom jente. Richter.blog.no, bloggen din veldig positiv. Du skriver aldri noe negativt. Og den kjempebra. Du virker som en utrolig sporty og kul jente. Aurora, du har dessverre ikke noe blogg, men vi kan si at du en utrolig herlig jente som vi utrolig glad i. Det alt så gøy sammen med deg, og du utrolig morsom. Vi håper vi kommer i samme klasse med deg på ungdomsskolen. Du rett og slett helt fantastisk. Kristin, nei. KR1. st1syversen.blog.no Du utrolig hyggelig, og vi utrolig glad for at du blir kjent med deg. Du full av glede, og du aldri sur. Og bloggen din utrolig fin, og den helt fantastisk. Vi absolutt faste leser. Ja. Dere burde gå en tur innom. Andrea Baden-Dick. På Spurret.no, bloggen din kjempefin, har vært inne en del ganger, og du blogger kjempebra. Headeren din også kjempefin, og du virker som en utrolig søt og snill jente. IL-Spurret.no, bloggen din utrolig fin, og du blogger kjempebra. Du kommenterer alltid hos andre, og spesielt hos oss. Det noe vi setter utrolig stor pris på. Og ja, bloggen din virker utrolig fin, og du en kjempesøt jente. EEE-mili-es.no Bloggen din ganske bra. Du har jo ikke hatt den så veldig lenge. Men du har du har en veldig god start. Så stå på videre. Du virker også utrolig hyggelig og snill. CAASS.no Du har alltid selvtatt bilder, og bloggen din kjempebra. Vi synes at bloggen din utrolig fin, og bloggen din best. Du kommenterer hos alltid hos oss, og det setter vi stor pris på. Tusen, tusen takk. Du virker også som en veldig snill og hyggelig jente. Ja, dette var i hvert fall de som ville at vi skulle hilse til dem. Og videoen ble ikke så veldig bra på grunn av det skjedde mye med PC-en, men håper det går greit. Så dere må bare fortsette å kommentere, for det helt opp til dere om vi blogger eller ikke. Det sånn at vi har 6 kommentarer, så det sånn, kom igjen, kommenter, kommenter. Fordi at vi blogger i hvert fall ikke før vi har 11 kommentarer. Det skjer ikke. Ja. Men også for å sagt sånn, i det siste så statistikken vår så gått utrolig høyt oppover. Og jeg må si dere at dere helt fantastiske. Det kunne ikke vært bedre, altså. Og nå som vi ganske høyt oppe på mest aktive også. I går var vi på 4. plass på mest aktive, men nå vi nede på 50 igjen på grunn av at vi jeg rakk ikke å blogge på morgenen i går, og så tok det lang tid å oppdatere bildene i går. Og dra til hytta, så det tok en annen tid. Så i går så prøvde jeg egentlig også å spille inn en video, men siden det tok 100 år før vi faktisk fikk lastet med den videoen, så tenkte jeg at vi gidder liksom ikke. Og da vitser. Kan vi heller si nå. Ja. Men bare fortsatt å kommentere, og vi utrolig glad for at dere som leser bloggen og kommenterer, kunne ikke vært bedre. Og husk, vi kommenterer alltid tilbake. Ha det bra! Ha det bra!